Som alle andre dyr starter også vi mennesker som egg. Når et menneskeegg smelter sammen med ei sædcelle, blir det befruktet. Og da utvikler det seg til et foster, som igjen blir til en baby. Og alt dette skjer i et sted som heter livmoren, som er noe alle jenter har. Men de aller fleste egg blir ikke til babyer. Cirka hver fjerde uke kommer et nytt egg inn i livmoren. Den blir møtt av en tykk slimhinne som skal ta vare på egget mens det utvikler seg. Men om egget ikke har møtt og smeltet sammen med en sædcelle på veien, kvitter kroppen seg med slimhinnen. Da kommer det ut sammen med litt blod i løpet av 2 til 8 dager. Og det er dette vi kaller mensen. På hver side av livmoren er det noe som heter eggstokker. Og inni dem finnes alle cellene som en gang kan bli babyer. 4 uker før mensen begynner 3 til 5 av disse cellene å vokse. De lager hormoner som gjør kroppen klar til å ta imot egget. Etter 5 dager med dette fortsetter bare en av dem å vokse videre. Dette skal bli menneskeegget. De andre fortsetter å lage hormoner og danner en stor boble rundt egget. Etter cirka 2 uker er egget klart for eventyr. Det bryter ut av bobla og setter ut på en reise gjennom egglederen og inn til livmoren. Bobla som blir igjen gjør sånn til en gul klump som fortsetter å lage hormoner. Og disse hormonene får slimhinnene inne i livmoren til å vokse for å være klar til å ta imot egget. Egget bruker ca. 24 timer på reisen sin gjennom egglederen. Og det er bare mens det er i egglederen at det kan møte og smelte sammen med ei sædcelle. Om dette ikke skjer i løpet av reisen, går den gule klumpen lei og begynner å lage mindre og mindre hormoner. Etter ca. 2 uker er det for lite hormoner til at slimhinnen klarer å holde seg oppe. Da forsvinner egget, og slimhinnen renner ut av livmorhalsen sammen med litt blod. Det kan se mye ut, men det er sjelden man mister mer enn 6 til 8 teskjer med blod i løpet av de dagene det holder på. Og etter dette begynner det hele på nytt. Og sånn fortsetter det ca. hver fjerde uke, helt til man blir rundt 50 år. Da slutter man å ha mensen, og kan ikke lenger få barn.